President, Høyre og Arbeiderpartiet har alltid vært uenige om skattenivå, både når det gjelder inntekt og næring. Men vi har forsøkt å stå sammen når det gjelder skattesystem. Og vi har begge vært opptatt av at endringer i skattesystem må være basert på grundige utredninger og en ryddig prosess. Denne viktige fundamentet har Arbeiderpartiet brutt med dette budsjettet. Det har skapt uforutsigbarhet. Det har etablert en politisk risiko, både for norske verdiskapere og for de som skal investere i Norge. Dette er ikke først og fremst Høyres ord. Dette er ikke bare næringslivets ord, men det er også ord som kommer fra LO og fra de som vurderer det norske næringspolitikken. Uroer det representanten at man nå har etablert en politisk risiko for å investere i Norge? Jeg mener de skattegrepene som er gjort av vår regjering er riktige. Vi er i en svært spesiell situasjon, og derfor har det vært riktig at de som tjener mest i næringslivet, det er de som har hatt høye inntekter på grunn av den situasjonen vi er i, sånn som Energiverka, betaler et bidrag for at vi skal kunne ha den velferden vi trenger i Norge. Og når det gjelder grunnrenteskatten, så er jo den, og det har vært tema før her i dag, vært grundig utredet nå det gjelder havbruksnæringen. Det var Høyres regjering, så vidt jeg husker, som nedsatte et utvalg som skulle se på det. Det kom en NOU som er ganske omfattende, og det ligger et veldig godt grunnlag for de grepene vi gjør der. Det burde ikke overraske noen, og at vi øker grunnrenteskatten på den næringen som har tjent aller mest på den situasjonen vi er nå, det mener jeg er riktig. Sanner. Ja, president, jeg tror nok at forslaget om økt grunnrenteskatt på oppdrett kom ganske overraskende på de som trodde på særlig Senterpartiets løfter i valgkampen. Men mitt poeng handlet ikke om at Arbeiderpartiet vil ha et høyere skattenivå, men det handler om skattesystem, og der har forutsigbarhet vært viktig. Før snakket jo Arbeiderpartiet om at vi må skape for å dele. Men i representantens innlegg så var det primært snakk om hvordan man skal dele verdiene. Bekymrer det overhodet ikke representanten Aasrud den uforutsigbarhet som nå er etablert for de som skal investere i Norge? Det at vi står i en krisetid, det er ikke noe god grunn til å gjøre raske endringer i skattesystemer som skaper uforutsigbarhet. President, dette bør uroe Arbeiderpartiet, et parti som er opptatt av at folk skal ha en jobb å gå til. Ja, de store endringene som skjer i skattesystemet nå dreier seg om det høyprisbidraget som jeg mener er godt begrunnet ut fra den situasjonen som vi er i, og det gjelder grunnrenta. Og så vil jeg minne representanten Sanner om at det som er aller viktigst for næringslivet er jo at skatten på bedrifter holdes på 22%. Det er ingen endringer i det som vanlige bedrifter må betale. Og det som jeg synes er viktig, og som representanten Sanner også pleier å være opptatt av, det er jo at vi har en velferdsstat som sørger for at vi kan utdanne folk, som sørger for at vi har et arbeidsliv som gjør at vi har en arbeidsdyktig befolkning, som har den kompetansen vi trenger. Det er jo det som har vært det grunnleggende for at vi har klart å utvikle den velferdsstaten som vi har. Det er vi nødt til å hegne om videre, og da er de som har mest nødt til å også bidra gjennom de krevende tidene vi nå står i. Og det synes jeg dette budsjettet legger et veldig godt grunnlag for at vi skal kunne fortsette med. Sanner. Ja, president, nå har jo YS-lederen sagt at den norske modellen skjelver. At vi har en regjering som ikke har en god hånd med trepartssamarbeidet. Og det ser vi også i det budsjettet som er lagt frem, hvor man blant annet kutter kraftig i bransjeprogrammene, som er trepartssamarbeid, som er viktig for de som er sårbare i arbeidslivet, og programmer som har blitt godt evaluert fra blant annet Fafo. Men tilbake til skatt. Dette handler jo ikke bare om grunnrenteskatt på oppdrett. Dette handler jo også om arbeidsgiveravgiften, som regjeringen nå økte med 5% på inntekt for over 750 000. Det kunne vært interessant å høre hva som var den faglige begrunnelsen for å øke arbeidsgiveravgiften med mange milliarder kroner, og som særlig rammer kompetansearbeidsplasser, arbeidsplasser som vi trenger mer av og ikke mindre av.
Ja, som jeg har sagt, så det grep i det statsbudsjettet som gjort fordi vi var i en særlig krevende situasjon, og da det de bedriftene som går godt, og de fleste bedriftene som har mange høytlønte har jo et godt grunnlag. Jeg har sett litt på tallene om hvilke bransjer som har mange over 750 000 som inntektsgrunnlag. Så jeg mener at det et midlertidig tiltak som passer inn i den situasjonen vi at man bidrar mer, de som har også, og bedrifter og ansatte som har de høyeste lønningene. Det et midlertidig tiltak som gjort før, og det passer inn i den økonomiske situasjonen som landet står i.